Kjære alle sammen, velkommen til scenekunstfestivalen Showbox. Denne 16. utgaven av festivalen som helt annerledes enn de 15 foregående. For det var ikke sånn vi skulle ha det. Dere der og vi her. For en av de aller fineste tingene med å arrangere en festival som Showbox jo folka. Alle folka vi møter, gamle kjente, nye folk som kommer inn, og at vi sammen i den festivalbobla disse dagene. Vi skulle se forestillinger sammen, vi skulle deltatt på seminar, og vi skulle diskutere høylytt om hva vi egentlig mente om forestillingene. Og dere skulle vært her, og vi skulle vært sammen med dere. Men altså, henger vi med hodet av den grunn? Nei, nettopp. For de folka her på scenekunstbruket, sammen så har vi laget et fruktfat av en digital versjon av Showbox 2020. Og hva vi har å by på? Ungdomssamtaler! Pitch-seminar! Workshops! Kunstnersamtaler! Kitchen table! Digitalisering! Forestillinger! Yes, nettopp alt det der. Og det jo noe som som før også, for alle som har vært på Showbox tidligere vet jo at det blir ikke festival før julegranet tent. Og det ikke noen hvem som helst heller i år som skal tenne julegranet og dermed stå for den offisielle åpningen. Så folkens, vi må pynte juletre! Ja! Kom igjen! Sånn, nå vi klare. Og nå må vi forestille oss at vi sammen i Oslo, sammen i Kabelgata. Og forestille dere at det kveld. Og nå står vi utenfor et av teaterne på festivalen. Og vi går inn. Ja, og nå må dere forestille dere da at det masse folk her som står tett i tett. Og det veldig god stemning. Og her juletreet pyntet, og det skikkelig god stemning. Og vi ønsker å takke dere for at dere sitter og ser på, og vi håper dere følger festivalen disse dagene framover. Vi vil også takke alle våre samarbeidspartnere og alle som har bidratt til at denne festivalen mulig å gjennomføre digitalt. Men nå vi klare for den offisielle åpningen av Showbox 2020. Og inn kommer kulturminister Abid Raja. Vær så god, Abid. Scenen din. Takk, Oddne. Jeg veldig glad for å kunne være med på dette, og kunne åpne Showbox, som altså gjennom 15 år har vist oss betydningen av å ha en scenekunstfestival for barn og unge. Nå i år, den 16. gangen, blir det jo litt annerledes. Det blir digital festival i koronans tid, og jeg helt sikker på at dette også blir bra. Det vi opplever og erfarer av kunst og kultur som små, blir jo en viktig del av vår kulturelle grunnmur. Her scenekunst for barn og unge helt sentralt, og må få mer oppmerksomhet. Dette noe av det vi skal fortelle Stortinget mer om i den kommende stortingsmeldingen som dere vet vi jobber med, altså barne- og ungdomskulturmeldingen. Jeg forkjemper for alle barn og unge skal tas på alvor og få møte kunst og kultur av høy kvalitet. Som dere, som får til på Showbox hvert år her i Oslo. Dere har et stort nettverk og samarbeider med flinke folk, både nasjonalt og internasjonalt. Og som gjør
at våre barn og unge, de får servert kvalitet. Slik skal det være, så takk skal dere ha også for det. Og med en digital showbox kan vi jo nå ut til de fleste kriker og kroker av landet vårt. Det er bra, så derfor, lykke til med årets festival. Og til slutt, ikke minst viktig, har jeg jo gleden av å tenne showbox julegranen.